Ensomhet og utenforskap er et av de største utfordringene vi har i samfunnet. En av ti i Norge sier at de føler på mye ensomhet, og en av fire ungdommer sier at de ikke har noen å gå til å snakke med når ting blir tøft. Vi kommer nå ut av to år med lockdown og påtvunget sosial isolasjon. Og jeg lurer på, hva gjør sånne kriser med oss som mennesker? Hva gjør sånne kriser med oss som sosiale vesener? Hva gjør sånne kriser med fellesskapene som vi alle er veldig avhengige av? For å finne ut av det har jeg snakket med en som er ekspert på kriser, og som også er veldig opptatt av dette med utenforskap, ensomhet og inkludering. Hun er psykolog, leder for Klinikk for krisepsykologi her i Bergen, hvor de kan veldig mye om nettopp dette med kriser. Heidi, du er psykologspesialist og leder for Klinikk for krisepsykologi her i vakre, for en gangs skyld, solfylte Bergen. Du jobber profesjonelt med mennesker i krise. Og så er du også veldig profesjonelt engasjert i dette med inkludering, ekskludering og ensomhet. Er det en sammenheng der mellom kriser og ensomhet? Ja, jeg har jo erfart at det er en ganske sterk sammenheng der, rett og slett. Sant? Fordi at når noen rammes av en krise, så vil på en måte innvirkningen i livet deres avhenge litt av hva slags liv var det de levde fra før. Hva har de opplevd allerede? Hvordan har de det i livet? Er det andre risikofaktorer eller beskyttende faktorer i livet deres? Og noen mennesker lever veldig, veldig vanskelige liv. Sant? De har ikke et sted å høre til. De har falt utenfor, falt ut av skole, falt ut av arbeidslivet. De har store økonomiske vansker. De har gjerne ikke helt sånn kommet inn i et lokalsamfunn. Sant? Opplever utenforskap, og det er klart at når en krise da rammer, så er veien tilbake til et godt og meningsfullt hverdagsliv mye lenger for de. Og når vi jobber inn i kriser, sant, så ønsker vi å spille på de ressursene som er i folks liv allerede. Sant? Mobilisere sosial støtte rundt de, koble på lokalsamfunnet, skolene, arbeidsplassen, sant? Og hvis de mangler, så griper den krisen mye mer inn i livet og kan potensielt få mye mer alvorlige og langsiktige konsekvenser for den det gjelder. Så det er en side ved det, sant? Men en annen del er jo det at hvis man er veldig utenfor i samfunnet så, og ikke helt sånn kjenner til samfunnet rundt en, så vet man gjerne heller ikke hvordan man skal gå frem for å få hjelp hvis man trenger det. Og man kjenner kanskje ikke sine egne rettigheter så godt heller, sant? Og da er det ikke sikkert vi får tak i de som hadde trengt oppfølging, sant? For vi vet resten ikke hvor de er eller hvem de er. Alle trenger å oppleve tilhørighet og mestring i et fellesskap. Og hvis man er på utsiden av samfunnet, så tror jeg at det skal litt mindre til før man snur ryggen til det samfunnet også, og er mer sårbar for å bli rekruttert inn i mer destruktive miljøer. Da. Og det kan jo potensielt være farlig. Men vi ser at kriser kan fungere, kan svinge begge veier sånn, i det litt store bildet. Altså, du kan ha, apropos sinte ensomhet, altså, du kan ha rosetog-responsen som skjedde etter 22. juli. Altså samhold, mobilisering av de store fellesskapene. Og så kan kriser også skape da, isolasjon og litt sånn der pulverisering av fellesskap også. Hvordan er det funker? Hva er det som avgjør at, hvilken vei det går? Jeg tror det kommer veldig an på hva slags krise det snakker om igjen. Sant? Du nevner 22. juli, sånn at det er klart at når uskyldige liv går tapt eller barn er involvert, sant, så er det naturlig for oss å kjenne på sterke medfølelser og felles sorg. Og som mennesker så søker vi jo sammen. Sant? Vi trenger hverandre når ting er vanskelig, og vi ønsker også å vise støtte til de direkte rammede og pårørende gjennom å markere med rosetog og fakkeltog og det som andre typer markeringer, men det er også en måte å ta avstand fra hendene, sånn at du uttrykker sin avsky på den måten. Så vi er jo litt sånn symbolske ritueller av oss, så det er litt naturlig at vi gjør. Men så har det igjen en annen da, en naturlig menneskelig tendens, og det er jo det at vi kategoriserer i grupper, sånn inngrupper, utgrupper. De andre? Ja, sant? Altså, og jeg hører til i denne gruppen, og der er de. Og så, når det da oppstår en krise som gjør at jeg selv føler meg truet, eller at tilgangen på ressurser og goder blir mer begrenset, eller jeg blir mer redd,
så vil jeg på en måte søke inn mot min egen sånn inngruppe, og da kan jeg være litt mer sånn fientlig innstilt eller devaluere denne utgruppen. Da får man jo synliggjort disse skillelinjene mye mer, og så potensielt så blir det mer fordommer og rasisme og utenforskap i kraft av det da. Men heldigvis så kan man jo også finne andre ting som binder en sammen, sant? Vi kan også se forbi disse skillelinjene da, og finne felles verdier, sant? At vi finner nye kategorier som det er plass til flere i. Jeg er litt sånn der historien. Nei, jeg tenker liksom tilbake til Norge som altså Gerhardsen epoken, altså de store fellesskapene, altså folk jobbet mange på samme sted, sto opp på samme tid, dro av gårde når det ringte sånn fabrikkpipe, altså de tingene der, de store fellesskapene, de store religiøse fellesskapene som mange jo var, altså mange flere var en del av da. Så det var jo litt erfaringen når pandemien kom også, sant? At for da ble vi jo bedt om å gjøre det som egentlig vi alltid ellers i kriseoppfølging sier at vi skal, altså da skal vi søke sammen og vise støtte til hverandre, sant? Være med hverandre, og så får vi beskjed om at nå skal vi ikke gjøre det, for da er det smittefare. Men så finner man nye måter å være sammen på, sant? Så plutselig finner vi en digital arena som faktisk skapte reelt samhold, da. Er det sånn, det er veldig tabloid, er vi inne i en ensomhetskrise? Det å føle seg ensom, så hva er det det handler om, sant? For det, innimellom så gjør vi jo det. Og det skal vi på en måte ikke, vi skal ikke sykeliggjøre det, vi skal ikke på en måte vi skal ikke ha veldig tabloide overskrifter på det. Men vi skal ta det på alvor at noen faller utenfor, og noen savner et sted å høre til. Og det er klart at vi har jo så mange arenaer der vi kan være sammen. Vi har barnehagene og skolene, arbeidsplassene, men vi trenger de møteplassene. Der det er liksom rom for alle, da, rom for mangfoldet. Og det tror jeg at veldig mange savner. Så for de som opplever det sånn, og som faller utenfor, og som ikke bare faller utenfor, men også aktivt blir holdt utenfor, sant? Det er jo også en side ved det, sant? Mobbing og ekskludering, det skjer. Sant? Vi har mye fokus på forebygging, men vi lykkes jo ikke 100%. Sant? Det er mange som opplever aktivt utenforskap ved at de blir holdt utenfor. Det er ikke plass til deg, det er ikke rom for deg her på denne skolen, eller i denne klassen, eller i dette samfunnet. Sant? Og det er klart at det skal vi ta veldig, veldig på stort alvor. Men at vi i perioder føler at vi ikke helt finner veien inn i det sosiale miljøet, eller føler oss litt ensom, betyr ikke alltid at vi er det, nødvendigvis. Nei. Men, altså, jeg har en 20 år gammel stedatter. Veldig sånn empatisk, kul dame. Og når jeg ser vennene hennes, hvordan den vennegjengen, ganske sånn sammensatt gjeng, så slår det meg at, fy faen, de er jo mye mer empatiske enn det vi var. Som levde altså, på 80-tallet, da var det liksom sos og frik. Så drev du med liksom tensing, eller så drev du med narko. Altså, de der utrolige sånn der polariserte ungdomskulturene, da. Som jeg føler nå nesten har blitt sånn viska bort. Har kidsa blitt snillere og mer inkluderende? Nei, altså, jeg har jo veldig troen på ungdommen, da. Jeg syns de er ekstremt kloke. Når jeg er så heldig at jeg møter de i jobbsammenheng, så koser jeg meg veldig. De er veldig, veldig kloke. Og jeg mener jo at de også gir veldig rom for nettopp mangfold, sant? Men samtidig ser du at når du da faller utenfor, så er det veldig tungt, sant? For det ser vi jo også fra... Når din farge ikke er en del av den store regnbuen, ikke sant? Da blir det jo ekstra hardt igjen. Ja, og hvis du kunne i og for seg hatt forventning om å trives, men ikke gjør det, så blir jo også på en måte den kontrasten veldig sterk, sant? For det har vi også noe forskning som viser, sant? At i en, altså hvis det er et generelt dårlig skolemiljø, for eksempel, med mye mobbing, mye som ikke fungerer så godt i det psykosociale miljøet, så vil de på en måte psykologiske effektene av å oppleve mobbing ikke være så sterke som hvis det er en skole der det faktisk er godt miljø. Så det er nok veldig, veldig store forskjeller fra skole til skole og kommune til kommune. Altså, det er jo ikke en tvil om at ensomheten har økt under pandemien. Og jeg vet, bare sånn, som artist, jeg vet at artistbanden jeg kjenner som måtte kansellere turnéer etterpå, for folk har glemt å gå på konsert. Folk har glemt det, hvordan det er å gå på konsert, for eksempel. Dette nye normalen, så synes jeg det høres ganske kjipt og trist ut. Altså, er det dette som er den nye normalen, eller den nye vi? Eller vil ting liksom, vil den ensomheten og den der isolasjonen, vil den bli borte? Så jeg tror de aller, aller fleste vil jo bare tilpasse seg til det samfunnet som vi til enhver tid lever i, sant? Sånn at når vi da ikke lenger har så mange restriksjoner og ting åpner opp igjen, så vil vi jo sakte, men sikkert vi vil følge med den utviklingen igjen, sant? Vi er veldig tilpassningsdyktige og forholder oss til hverdagen sånn som den ser ut. Men tilpasser de oss litt for godt til den der isolerte situasjonen?
Jeg tror at igjen, de som har blitt veldig rammet av den ensomhetsopplevelsen og som har fått en økning i psykiske helseplager for eksempel, de vender seg jo ikke til det. Sånn at vi vender oss ikke til å ha det veldig vanskelig i livet. Sånn at det er jo et reelt problem som de kanskje vil trenge hjelp til, eller som de kanskje ikke får hjelp til. Så det er også mye skam og stigma knyttet til det. Så det er ikke alltid så lett å på en måte være den som skal finne veien ut igjen derfra. Men vi har jo på en måte to sider her, sant? For vi har jo også de som erfart at pandemien var egentlig en positiv erfaring fordi at de fikk tatt en time-out i livet og en fot i bakken var ikke, hva er viktig for meg? Hvordan er det jeg ønsker å bruke tiden min? Hvem vil jeg bruke den på? Hva er det som gir meg ro og glede og energi? Og at man liksom fikk fjernet en del sånn stress og press og mas også, sant? Det var en stillhet som senket seg over landet. Det var jo det, og de risikerer jo også på en måte havne på igjen det toget igjen og bare bli med i full fart igjen, sånn som de gjerne opplevde at det var før pandemien kom. Ikke sant? Så det krever jo både at man er litt sånn bevisst på hva er det som er viktig for meg og prioriterer utifra det, men også at det selvfølgelig må være tilgang på de støttemulighetene som man trenger da, hvis man skal finne veien ut igjen av den isolasjonen for eksempel. Men jeg har jo snakket med mange klienter også, som sier at de føler at de har blitt så utrolig usikre nå, sant? Fordi at når de falt av mot samfunnet, sant? De hadde gjerne en hverdag som ga de struktur, og så hadde de aktiviteter, og de hadde noen folk de traff, så mistet de alt det. Og så ble de veldig, veldig usikre, så har angsten økt på, depressive plager økt på, og da er liksom terskelen for å komme i gang igjen i et hverdagsliv veldig, veldig høy da. Og hvordan skal vi få tak i de igjen, sant? Verdensdagen for mental helse i år, den handler om ensomhet. Den handler om det å skape, altså møteplasser, skape en verden som er mindre ekskluderende. Hvordan kan man gjøre det helt konkret? Dette jeg synes er et veldig viktig tema, da. For det at jeg, selv om jeg er psykolog og jobber inn mot behandling og terapi, så tenker jeg at det er viktig at ikke vi ikke skal profesjonalisere alt. Sant? At det er ikke alle som trenger psykisk helsehjelp, det er ikke alle som alle trenger behandling. Alle må i terapi. Sant? Nei, men det er nettopp det. Sant? En stor gruppeterapi. Men for jeg tror det at noen trenger behandling, og det må de få. Men det vil bare gjelde noen få. Sant? De aller fleste vil jo trenge omsorg og et sted å høre til, sant? Og mestringserfaringer i hverdagen. Og hvordan kan vi skape det? Sant? Jeg er jo opptatt av barn og familier. Og nesten alle barn går i barnehage, og alle går på skole, sant? Og der har vi en gyllen mulighet til å faktisk skape gode bånd mellom foreldrene. Og det tror jeg kunne vært veldig klokt, sant? At man bruker disse arenene mye mer aktivt. Sånn at foreldre får gode relasjoner, det er bra for foreldrene, og det er bra for barna deres. For jeg husker jeg bare snakket med noen barnehager, og de hadde litt sånn fellesmiddager for foreldrene regelmessig, og noen foreldrekaffer, sant? Men der det også var fokus på å snakke sammen, sant? Ikke bare nå skal vi gå gjennom årsjulet for barnehagen, men at hvordan er det å være mamma og pappa i dag? Sant? Hvordan er det å ha ansvar for barn? Hva er det vi er usikre på? Sant? Og da blir jo det på en måte en god mulighet for å jobbe med integrering og inkludering på de arenaene. Og så tror jeg også at, for det er jo ikke alle som har barn eller er barn, sant? Jeg tror også at vi kunne tenkt mer gjennom hvordan vi kan bruke arbeidsplassene som reelle møteplasser. Da. For en arbeidsplass kan jo fort bare være et sted der vi går, og så jobber vi og utfører oppgaver, og så ser vi ned i gulvet og lar oss ikke se hverandre, vi passerer hverandre, står i heisen og later som vi er alene, selv om det står i en 10 cm fra deg. Sant? Så det er ikke nødvendigvis et sted der vi bygger relasjoner likevel. Sant? Og hva vil det si å ha en mangfoldig arbeidsplass, for eksempel? Det å ha litt bevisstgjøring rundt det. Sant? Hvem er vi for hverandre her på jobben? Har vi fokus på det? Sant? Det tror jeg kunne vært veldig viktig. Og så må vi også huske på det at noen er jo heller ikke på jobb. Sant? Noen trenger møteplasser andre steder. Jeg leste jo senest denne uken i avisen om en kvinne som ikke fikk hjelp i spesialisthelsetjenesten. Og så hun ga jo bare det opp, sant? Hun ga opp psykologene, men fant i stedet hjelp og støtte på en sånn type møteplass, sant? Der de hadde meningsfulle aktiviteter, de hadde et sosialt fellesskap, og hun hadde jo fått det veldig mye bedre. Sånn at det er ikke nødvendigvis sånn at vi trenger en time hos psykologen, men vi trenger gjerne et fellesskap, sant? Og har vi nok av den type møteplasser, det synes jeg vi bør reflektere litt rundt, da. Sånn at vi får disse gode felles møtepunktene. For det er igjen, sant? Da kommer vi nærmere hverandre, vi vil forstå hverandre bedre, og vi vil også få litt lavere terskel for å søke støtte hvis det trengs. Da. Og det trenger vi jo innimellom. Du er veldig god idé, altså. Veldig inspirerende å snakke med deg. Takk for at du snakket med oss, Heidi Wittrup Djup. Takk for at du kom til Bergen. Ja, så skal jeg ut og sole meg. Ja. På torgallmenningen.
På en blå stein. Legg deg ned. På blå stein. Ja, veldig interessant å snakke med Heidi. Det er åpenbart at vi mennesker er veldig sårbare. Kriser gjør oss ekstra mer sårbare, spesielt de av oss som er aller mest utsatt fra før av. Så her må alle være flinke og ta et tak og inkludere mer. Det gir også litt optimisme, det hun sier med at det finnes jo organiske fellesskap som vi er en del av, veldig mange av oss. For eksempel det foreldrefellesskapet, de som har barn på skoler og i barnehager, sånne ting. Altså, de fellesskapene er der, vi må bare kanskje bli flinkere til å se dem, og så må vi hjelpe inn de som ikke er en del av dem. Neste film skal jeg snakke med noen som vet ganske mye om konsekvensene av det å falle utenfor og det å være ensom.